Skolen skal gi barn og unge kunnskap, ferdigheter og holdninger, altså det best mulige grunnlaget for å kunne klare seg senere i livet. Da er det uakseptabelt at ca. en femtedel av elevene går ut av 10. klasse med helt utilstrekkelige kunnskaper til å klare videregående opplæring. For disse elevene har skolen ikke løst oppdraget, og årsaken til det er dessverre ideologisk. Merkelig nok har rødgrønne skolepolitikere hatt vanskelig for å snakke om forskjeller blant elevene, og sliter fortsatt med å ta konsekvensene av disse. Motstand mot karakterer, testing og bruk av nivådifferensiert undervisning er eksempler på dette. Ideologi går foran hensynet til elevenes beste. Til tross for at alle elever har krav på tilpasset opplæring, klarer ikke skolen å gi dette, når elever med svært ulike forutsetninger alltid skal ha samlet undervisning. Opplæringslovens rigide bestemmelser og forbud mot inndeling av elevene i grupper etter faglig nivå gjør dette umulig. Dette forbudet bruker mange skoler stor oppfinnsomhet for å omgå, ved å kamuflere gruppeinndeling slik at det ser ut som om kriteriene er noe annet. Skolene og lærerne ser jo at det er nødvendig å gruppeinndele for å kunne gi alle en mer tilpasset undervisning. Andre forsøk på å lage tilrettelagt undervisning for grupper av elever med store utfordringer, for eksempel egne opplegg for utagerende gutter, har blitt stoppet selv om resultatene har vært svært gode. Å opprettholde illusjonen om fellesskolen er altså viktigere enn elevenes beste. Jeg husker godt hva SVs skolepolitiske talsmann her i Stortinget, Aksel Hagen, sa i debatten om min interpellasjon om tiltak for gutter som sliter i skolen. Å ta dem ut av klassen og lage egne opplegg er en for høy politisk pris å betale, sa han. At tiltakene hjelper elevene er altså ikke viktig. Når den politiske prisen er for høy, er det elevene som må betale prisen med ødelagt skolegang og små fremtidsmuligheter. Honnørordene om fellesskolen, hvor alle deltar på like vilkår og får de samme mulighetene, er altså ingen realitet. Elevene starter på skolen som 6-åringer med svært ulikt utgangspunkt. Den viktigste bagasjen har de med seg hjemmefra. Foreldrenes utdanningsnivå, familiesituasjon og sosiale forhold har avgjørende innvirkning på elevenes utgangspunkt. Skolen har derfor en viktig funksjon i å skulle utjevne slike sosiale forskjeller. Denne oppgaven klarer ikke skolen godt nok. Tvert imot har internasjonale undersøkelser vist at effekten av de sosiale forskjellene er større i norsk skole enn i mange andre land. Fellesskolen, som skulle ha like muligheter for alle, svikter de svakeste elevene. Høyre mener det er på tide å ta et oppgjør med opplæringslovens bestemmelser på dette området, og fremmer i dag samtidig forslag om at Ny GIV-tiltakene settes inn fra 8. klasse, og ikke bare i det siste halvåret i 10. klasse. Og det er for øvrig et interessant paradoks, at regjeringen, når den skal hjelpe de svakeste elevene på tampen av 10 års skolegang, tar i bruk den samme nivådifferensieringen som den ideologisk er imot.